Hei, og velkommen til Osteperler. I dag skal vi til Loiredalen I Frankrike. Alle geitos smor, eller andre sted, kanskje. Og det et område hvor det kommer veldig mye geitost fra, men det ikke det eneste området I Frankrike hvor de tilvirker geitost. Faktisk så det fra Loire og sørover ganske vanlig, inklusiv oppe I fjellet I Savoie. Men også hele slett av vestover langs Pyreneene, så det mye geitost. Eller chèvre, da, som betegnelsen på spesielt den ferske geitosten som vi kjenner. Så I dag så har jeg tatt med Valencay. Valencay en av mine favoritter. Den kommer fra Berry-området. Det midt I, kanskje litt øst da, for midten av Loiredalen. Valencay jo en by som har gitt navn til osten. Men det også et slott hvor I sin tid da Napoleon kom på besøk etter et forholdsvis mislykket felttog til Egypt, og så stoppet han der på vei hjem igjen, og så fikk han jo selvsagt servert den lokale osten, og den var formet som en pyramide. Det provoserte Napoleon veldig, så han tok fram sabelen og kuttet av toppen. Og derfor så det blitt en på en måte avkuttet pyramide da, deretter. Om det sant eller ikke, det vet ikke jeg, men osten ser jo slik ut, I hvert fall. Så det veldig frisk og fin. Når den kom ut fra ysteriet, så den ca. 3 uker gammel. Og så mye mer ikke det vanlig for normale geitoster å være. Den har selvsagt AOP-beskyttelse, altså opprinnelsesbeskyttelse. Og må derfor da være I regionen en stund før den kan tas ut. For det enkelte varianter som ikke har det, og fordi det blir tatt ut av regionen før og modnet hos såkalte affineurs. Så det veldig fin og hvit som geitosta for ikke den gule fargen som kumelksosta har. Flott syre. Det jo det som kjennetegner de fleste geitost av denne typen her, og det har litt med at de får en lang periode med syrning. Og enkelte da, på engelsk I hvert fall, betegner det som laktiske. Laktik jo melkeaktig, så det litt sånn underlig betegnelse, men det noe så. Så fin skorpe av såkalt melkesopp, det som gjør litt sånn knudrette og fin, og så den vendt I aske og salt, vegetabilaske. Jeg tror de lager den aske av vinstokker som til overs og som de kutter av når de pleier vingårdene sine. Så fin ost, må gjerne spise skorpa. Det ikke farlig det. Kan være at akkurat ytterst når du spiser skorpe så det litt snev og bitterett. Det denne melkesoppen som gjør det. Så, men det greit. Og til det her så det jo tradisjonelt å drikke en Sauvignon Blanc til det her. Ja, og kanskje Sancerre eller Parfumé. Men du kan også drikke en annen Sauvignon Blanc. Jeg hadde en fransk lærer en gang på det franske kultursenteret her I Oslo, og hun var så opptatt av chèvre, og henne største glede det var å sitte på terrassen en varm sommerkveld og se på solnedgangen med et stykke chèvre og et glass med Sancerre. Da var hun nærmest I himmelen. Så prøv det, fin som den kjempeflott å grille, bruke I salater, veldig anvendelig, og nå det liksom toppsesong om sommeren, våren og sommeren toppsesong. De som triver ordentlig, de lager jo heller ikke geitost hele året, fordi geitene har sin naturlige periode der de melker, og så trenger de en pause for
og bringer slekta videre. Sånn er det der.